trening av Julius Skau. Thomas Høyrebekk blir slått inn på bakkerste. Og der var vi i Raffog her. Blir spilt opp på Emil Dahle. Han feilvendt innenfor 6-meteren. Prøver nå til Jørgen Fylling her. Det Jørgen Fylling! Sender Langevåg. Målforskjell på 36 og Lyn på 35. Så her er han også igjen. Lojab. Han vil skyte. Og han skyter. Gjenvingsspillet av Lyn. Kjem dem. Har de masse spillere. Kan de bryte yttersiden. Velger å skyte selv. Får vi en situasjon der Lyn går opp i. Fin vending av Tengel Fredriksen til Tobias Flem. Har med seg Sam Tatum. Han slår hardt inn. Det blir jo en litt sånn... Prøver Kristian Halvorsen på en... Kristiansens prøve å stusse. Får vi en ny stuss inn i feltet her. Der er Lojab. Han kan sette to. Det gjør han ikke. Det er en pris. Det er feil fra Syversen her. Spilt inn, men det er Sam Tatum her som får rydda opp. Fylling. Kjenner han til en innleggssituasjon her, Flem. Velger å slå ut tilbake igjen til Halvorsen. Halvorsen skyter der. Får de sussa videre. Går ut der. Slått på bakre. Der Hedda Lyn. Er det Marius Refsnes? Nei, Sveinsson som får klarert den. Får vi lange mot Nilsen. Han vinner den. Får ned et frispark her. Kjem Flem her. Har med seg litt få spillere. Må ta med seg Flem. Nei, Dahle tilbake. Sveinsson. Sveinsson skyter. Nei, får la opp. Ta med seg Beck her. Får og inn med Elvevål og Heller. Slått inn igjen. Inn mot Friis Jørgensen. Går det gjennom feltet her? Det har betydning. Det var en målskårer som kom inn. Halvorsen skal svinge på baksiden her. Det gjorde han forrige helg. De skårte på en ganske lik situasjon her. Ja, det er en cornersituasjon her. Ruller dem opp mot høyre. Får vi Isegran på yttersida. Kan han bruke, men han prøver å skyte Andreas Olsen. Det er Olsen som kommer igjen. Kjem så mye rundt her nå i andre gangen. Godt innlegg her. Og det er Brattvåg godt. Det er mye på høyre siden her nå. Slått inn igjen. Innbytter Helene. Får en fin dribling her. Sett inn på Kristiansen her. Kan han få avslutte? Avslutte i en Brattvåg-spiller og til en corner. Jeg jager Lyn den 2-1-skåringen. Der er det også en ny sjanse til Lyn. Her så ser Brattvåg har et litt annet kapasitet på topp. Får vi et skudd der via en... Går de i Syversen har lyst til å ha en seier her. Dra med seg ballen opp. Her er det vilje. Kjems inn for 6 meter. Det var skutt! Og der. Marius Refsnes blir satt på prøve igjen. Anders Olsen. Skal avgjøre her Lyn da. Det gjør de, men det er offside-situasjonen.